Over til fotball, og med oss i studio i dag har vi Paul Møller, som er formann i supporterklubben til Liverpool i Norge. Og Paul Møller, hvorfor bruker man egentlig fritid og supporter for et lag i England? Nei, det har jo sin start i at Norge begynte å vise tippekamper for snart 20 år siden. Og da var man i den rette alderen og begynte å følge med disse stjernene på TV. Så begynte man å holde med et lag da, for min del så ble det Liverpool, og ganske tilfeldig kanskje, men nå er det en 15-16 år siden. Så. Hvor mange supporterklubber finnes det for engelske lag i Norge? Ja, det er cirka 14 stykker, og det er fra klubber helt fra Liverpool og helt ned til Crew Alexandra i 4. divisjon. Mm. Vi har også gått sammen og startet en egen forening som vi kaller Supporterunion for brittisk fotball. Hvordan drives arbeidet for eksempel i din supporterklubb? Nei, hovedbeskjeftigelsen, det går ut på å lave disse medlemsplanene, som vi gir ut til medlemmene våre 6 ganger i året. Og de inneholder jo alt fra kampreferater til intervjuer med spillere, konkurranser, lesebrev, alt mulig. Hvor mange medlemmer har dere i Liverpools supporterklubb? Ja, det er i øyeblikken cirka 1300-1400 medlemmer. Er det den største i Norge? Det er den største, ja, i hele Skandinavia faktisk. Men når dere driver en supporterklubb i Norge, har dere noensinne kontakt med, hadde nær sagt, moderlag i England? Ja, vi har veldig god kontakt med Liverpool fotballklubb da. Vi er jo stadig over der på reiser og ser kamper, og så har vi også en president i klubben da, det er danske Jan Mølby, og han har sin faste spalte i medlemsbladet her. Mm. Han var til stede på Ullevål forrige torsdag for å se kampen mellom Vålerengen og Liverpool, vi skal komme tilbake til den. Men han gikk med bein i gips på Bislett, hva var det som feilte han? Jo, for et par tre uker siden så var han så uheldig å brekke beinet på en trening, og da meldte han seg inn i krykkeklubben til Liverpool. Ja, det har jo mange medlemmer. Ja, det har jo Kevin McDonald og Jim Beglin har jo vært skadet veldig lenge med brukne bein, og Mark Lawrenson har også bein i gips, ødelagt akillessene, så det har vært veldig mye skader nå. Men de har litt å ta. Ja, de har det. Du, da tror jeg vi rett og slett skal se denne kampen. Liverpool har jo spilt flere oppvarmingskamper nå med tanke på seriestarten mot Arsenal førstkommende lørdag. Sist torsdag så sto altså Vålerengen på programmet, og som vi skal se så endte det oppgjøret i en riktig god bit. Allerede etter 2 minutter, og det er Geir Medio som spiller ut for de 7275 tilskuerne. Og Vålerengen er freidig nok til å gå i angrep, og det er jo bare millimeter her som skiller Øyvind Husby fra å gi Oslo-laget ledelsen 1-0. Men etter hvert så kom Liverpool mer med i spillet, og her er vi fremme etter 5 minutter. Og da oppstår denne situasjonen der John Aldridge mener at han har satt ballen i mål og gitt Liverpool ledelsen, men skåringen blir ganske så korrekt annullert for offside. Da hopper vi frem til 10 minutter. Det var Wennison som brøt etter Vålerengen-angrepet. Wennison blir med frem i angrep og får også ballen tilbake. Inne foran mål er John Aldridge på farten, og det er bare en reaksjonsredning av Geir Medios som forhindrer at Liverpool nå tar ledelsen. Men faren er ikke over for Liverpool, får altså da et hjørnespark. Som de tar hurtig, John Barnes legger inn, og hadde det ikke vært for at Egil Johansen sto på målstreken her, så hadde det altså stått 1-0 til Liverpool. Men det står fortsatt 0-0 i det vi hopper frem til 13. minutt. Walsh med ballen på venstre siden. Beardsley. Og borte på høyre siden så dukker som alltid Aldridge opp, og denne gang så er det jo Bergsvann som rydder opp for Vålerengen. Så kommer Vålerengen etter 15 minutter, og legg merke til dette femspillet av Asbjørn Helgeland. Øyvind Husby ute på høyre siden, inne foran mål, så nærmest henger Pål Fredheim i lufta, og gir utrolig nok Vålerengen ledelsen 1-0, og det var vel nesten så hverken Liverpool eller publikum trodde sine egne øyne. Så hopper vi frem til 37. minutt, det er Steve Nichols som er på farten, men en nydelig redning av Medios. Bare minutter etter så tar Beardsley frispark for Liverpool. Wennison spiller frem. Og etter mye om og men så er det John Aldridge som blir felt innenfor 16-meterstreken, sier dommeren. Det kan vi kanskje stille et lite spørsmålstegn om han hadde rett i, men i alle fall dommeren dømmer, og han dømmer straffespark til Liverpool. Og det er John Aldridge, ny innkjøpet til Liverpool, som var på farten gang på gang i denne kampen, og skal altså fylle tomrommet etter Ian Rush da, som tar straffesparket.
Han finter ut Geir Medios og setter ballen sikkert I mål, og etter 38 minutter I første omgang så står det 1-1. Mot slutten av omgangen så la også Aldridge på til 2-1. Da var det spilt I 42 minutter, og her like før fløyta går etter 44 minutter, så John Barnes som alene med Medios, men Medios rydder opp på den måten at lagene går til pause med 2-1 til Liverpool. Over I annen omgang, og det var vel egentlig de første 20 minuttene av kampen som var de mest innholdsrike, men vi fikk jo se enkelte lekkerbiskene også utover I annen omgang. Det Aldridge som kommer alene igjennom her, men har blitt forstyrret så mye I skuddøyeblikket at det ikke blir hverken scoring eller straffespark som Aldridge gjerne ville ha. Etter 14 minutter så det Medios som spiller ut, og han fikk jo etter hvert mer og mer å gjøre I denne kampen. Etter hvert så havner ballen hos Craig Johnson, en av de beste på dette Liverpool-laget, I alle fall I dette oppgjøret mot Vålerengen. Han finter ut både 1 og 2 Vålerengen-spillere, og inne foran mål så gjør Paul Walsh en nydelig teknisk liten detalj, og Medios I realiteten sjanseløs, 3-1 til Liverpool. Da var kampen selvfølgelig avgjort, men etter 41 minutter så skal vi være med på et fint Liverpool-angrepp av Steve Nicol som drar det hele I gang, får med seg Johnson på høyre siden. Nå hadde også laglederen, eller manageren selv, Kenny Dalglish, kommet inn på banen. Her det Paul Walsh. Han finner Dalglish tilbake, men Dalglish spiller over til alltid like spillbare John Aldridge, og dermed så står det 4-1 til Liverpool. Og det ble også sluttresultatet I denne kampen, men la oss ta med en stor sjanse som Liverpool hadde på slutten av kampen. Bare ett minutt igjen står nå, og det kunne fort blitt 5-1. Det var Steve McMahon vi så over ballen med nummer 15 på ryggen. Han kom inn I annen omgang da Peter Beardsley gikk ut. Beardsley som ikke spilte noen stor kamp på noen måte, og det var helt klart at det var Aldridge som var det store navnet på Liverpool-laget denne gangen. Men her Steve McMahon alene med Medios, men Medios rydder opp I denne omgang. Og selv om Craig Johnson og de andre gjør sitt beste, så ender det 4-1 til Liverpool. Ja, visst endte det 4-1, og de hadde vel ikke supporterklubben noe imot? Nei, jeg var fornøyd med resultatet. Du, hvis det nå sitter seere rundt om I landet, hva gjør de hvis de vil bli medlem I... Ja, skal vi begynne med Liverpool supporterklubb? Hva gjør de? Ja, jeg håper det riktig mange som har lyst til å melde seg inn, og hvis de vil det, så kan de skrive til Egil Andresen, Nordtvedtveien 7. Det den adressa vi har ute nå, ja. Ja. Så bare ta pen fatt, og hvis de vil bli medlem I en annen supporterklubb, så vel da Supporter Union det rette stedet å ta fatt I? Ja, de kan gjerne henvende seg til samme adresse, så kan vi formidle det videre derfor. Det høres bra ut. Hva skjer med Liverpool I sesongen 87-88? De har kjøpt inn flere nye spillere som vi også så på Bislett. Det vel bare ligagult som godt nok? Ja, jeg håper jo på at de starter med å slå Arsenal borte til lørdagen, da. Så det skal jo bli veldig spennende å se hvordan de greier å erstatte Ian Rush som har solgt til Juventus. Nå har de jo kjøpt både John Aldridge, John Barnes og Peter Beardsley, så jeg håper det beste. Hvor engasjert du? Ligger du hjemme og gråter hver lørdagskveld når Liverpool har tapt, eller? Nei, men selv om jeg skulle gjøre det, så hadde det ikke blitt så veldig mange sege kvelder, da. Nei, vi får la det være en verdig avslutning på akkurat det. Vi skal over til vår fotballkonkurranse, som også har med Liverpool å gjøre. Men aller først så skal du ha takk for at du kom, og lykke til med både supporterklubben og Liverpool. Ja, takk. Vi skal over